hvor skal vi? Gdansk. Ja. Ok. Vi er på flyplassen. God tur! Takk! Kose dere! Skal gjerne være med, altså! Det er bare å bli med! Og jeg liker stressen. Hvorfor står du, Maja? Fordi jeg er sprek, og jeg klarer å stå. Rosa fly! Vi skal kose oss i toppelsen. Ja! Og så må jeg bare ha hatt det. It is so big. She looks like one of those rap guys' girlfriends. But, you know, who understands those rap guys? They only talk to her because she looks like a total prostitute. Okay? I mean, her butt is just so big. I can't believe it's just so round. It's like out there. I mean, gross. Look. She's just so... But I like being better than I like. God morgen! Hei! God morgen! Det er ikke så dødt. Det var veldig sykt godt. Hva du tok? Kaffe og kaffe. Og i dag er helligdag, og det er litt sånn drit, for vi skulle ha live shopping i dag, og vi bare, ja, helligdag. Alt er stengt. Yeah. No money spending. We got so rich. Our sinkers. Nå sitter vi på... Ferbe Café, og jeg har gått rundt opp den gata, og ned igjen, opp igjen, for å finne lunsj, som jeg kan spise. Og nå har vi funnet noe, og nå har vi endelig funnet noe. Kommer en drik. Okay. Jeg har mye til å bruke den. Har du med shortser? Nei, jeg har jo bare den... Sorry. Nei, den... jumpsuit-shorts-tingen. Den overallen, så det kalles. Vi er på en restaurant, og vi har ikke gluten-fri mat. Det er snakk oss på mat. One leg, one prayer. Om det var godt? Hvis vi gifter oss med pizza, hvis vi ikke er gifte før han er 40, ikke sant? Flyplassen! Det var veldig mye. Ja, folken! Så flyvart er forsinket, det var en halvtime. Ja, kvarter. Cirka halvtime, kvarter, halvtime.
kvarter sju. 10 minutter kvarter. Og så har vi ikke fått beskjed om å chatte inn ennå. Så da står vi her. Og nå fikk jeg lyst på kina mat. Og så 10 minutter kvarter. Fletting på akkurat. Vi er på hul. Kan du komme med? Takeaway, ok. 10 minutter kvarter. Delayed. 16.02, gate 6. Stavanger. Hvor står vi her, Rikke? 5 6 7 8 9 10 11 12 13 23 Jonas. Hva gjør man med Jonas? Ingen synes Jonas. Jeg heter Jonas. Hvem er egentlig Jonas? Var det god massasje? Ja. Maja sin går nå. Du ser det. Det er så flott, ja. Hallo! Hva er det?